Neste taler på plakaten dessverre så Gunhild Grande Sterk har blitt syk, leder i LNU, men i stedet for kommer generalsekretæren Martin Onstad Østerdal. Velkommen! Takk, takk for det. Først bare, dere forstår nordnorsk, sant? Det går rett? Ja. Jeg veldig glad for å kunne stå her og snakke til alle bursdagsbarna. Fordi jeg har et ganske sånn sterkt elsk-hat-forhold til hver en av dere. Jeg tenkte egentlig jeg skulle bare starte, liksom, ta dere i tur i orden, så får dere det. Altså, jeg kan starte med kan du egentlig? Jeg må bare si, ingen var mer glad enn meg da dere flyttet fra Brynseng. Ingen har brukt mer tid nede i den grusomme kjelleren deres enn det jeg har gjort. Og uten å få betalt for det, uten å være frivillig, og noen gang melde meg frivillig til å gjøre det. Ingen er bedre enn kan du til å drive slavarbeid på ufrivillig arbeidskraft. Ja, polar. Dere er de verste av dem alle. Hvis dere finner på å ha en til sosial aktivitet i helg, så tror jeg jeg spyr. Om dere ikke er at dere skal til Bø, eller det er Liseberg, eller dere bare skal ha polarparty, eller preparty, eller pre-pre-pre-pre-pre-party, eller at dere bare skal drekke øl. TSP. Det jeg misliker dere for. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har drevet lobbykampanje for at dere skulle invitere Dr. Who til Norge. Og da spør jeg, når skjer det? Hyperion. Jeg er jo generalsekretær for en paraplyorganisasjon i går. Så jeg vet hvordan det er å ha medlemmer. Men Hyperion, dere har sammenhengende nå 77 år i styret i LNU. Dere er den organisasjonen som har 70 lengst i styret i LNU nå. I tillegg så har dere sikret dere at dere skal sette 2 år til i styret. Og dere har en ting er liksom at de interessene dere jobber med, av mange blir sett med, som, på som nerdot. Og det er fint, det liker jeg. Men det jeg liker enda mer enn at det dere driver på med er nerdot, er at det er ingen andre enn Hyperion som er bedre på rammevilkår. Hvis det er sånn at jeg lurer på noe, og fordelingsutvalget ikke svarer, hvem ringer da? Jeg ringer Hyperion. Hvis fordelingsutvalget ikke skjønner reglene sine, så ringer de Hyperion. Dere har vært en kjempeviktig organisasjon for oss i LNU, en viktig samarbeidspartner. Dere var helt avgjørende i at LNU beholdt Frifond i 2004. Det skal dere ha en stor applaus for. Og det... Og det jeg sikker på at alle andre barn- og ungdomsorganisasjoner i Norge også er glad for det var Hyperion som stod i bresjen for at Frifond eksisterer i dag. Jeg vil avslutte med å sitere Obama. Når Obama er på turné i Europa, så sier han alltid til alle land at de punch beyond their weight. Og sånn er det med Hyperion også. Dere er en relativt liten organisasjon, men det er få organisasjoner på deres størrelse som har satt så mye spor i norsk barne- og ungdomsfrivillighet. Så skål for Hyperion og de tre andre bursdagsbarna.